god morgen. Egentlig så er det ikke morgen, klokka 1. Men jeg har vært våken siden jeg sto vel opp 9:30, tror jeg. Det begynner å irritere meg hvordan jeg ikke får sove lenge når jeg har fri. Før så kunne jeg liksom sove til 12 og sånn, og nå sover jeg så vidt over 9. Hva er det for noe tull da? Det ble ikke noen fridag allikevel. Jeg skal på jobb i kveld. Så nå tenkte jeg at jeg skulle få lage meg noe mat, og så må jeg gå i dusjen. Guro er ferdig på jobb klokka 3, så vi må prøve å få handla for farmor på en måte mellom hun er ferdig på jobb og jeg begynner på jobb. Så det blir en smule stress akkurat nå, sånn med en gang, men det går. Så jeg bare koker meg noe pasta, tenkte jeg. Jeg hadde noe sånn fersk pasta-ting. Det her er utrolig godt. Det er den som ser sånn ut. Jeg vet dem selv, i hvert fall på Meny. Det er der vi pleier å kjøpe dem. Og det er så utrolig godt. De har litt sånn forskjellige varianter med forskjellig fyll. Det der er med tomat og mozzarella, men jeg vet også de har en med spinat. Og så tror jeg de har en med, noe svinekjøtt, eller om det er skinke, eller hva det er for noe. Men de er i hvert fall veldig, veldig gode. Så vi måtte dessverre avlyse Mikini i dag, da. Det var jo litt kjipt, men vi får håpe det at hun kan komme og ta seg en tur til uka i stedet. Så får vi filme litt videoer da. Og så får Guro redigere videoen til i morgen i dag mens jeg er på jobb. Og så får vi filme det vi må filme når jeg kommer hjem i kveld. Ja da, dette løser vi, vet du. Ikke noe problem, som de sier. Men nå tror jeg faktisk pastaen min er ferdig. Holding. Og så kommer jeg tilbake. Hvis jeg skal ha den holdningen at det kommer til å være vondt, så blir det vondt. Ja, det er jo... Hun prøvde å være positiv, gitt. Ok, men da må vi jo sette i gang. Det er veldig vondt, ok? Ok, vi gjør ikke det her for på en måte å ignorere noen, eller for å... være slemme eller noe sånt nå. Vi har litt lyst til å prøve å forklare oss litt. Jeg og Guro er på så utrolig mange forskjellige sosiale medieplattformer, eller hva man skal kalle det. Vi har YouTuben der dere kan kommentere, vi har Facebook-side, vi har Instagram-konto, vi har Snapchat, og vi elsker å prate med dere i kommentarer og sånne ting. Det er så utrolig gøy å få meldinger av dere på Snapchat og på Instagram, og at dere kommenterer på bildene våre og alt det der. Vi har også e-mailadressen vår skrevet under alle videoene, hvis ikke jeg tar helt feil. Jeg mener at e-mailadressen vår står der. Så det er bare å sende en mail hvis dere vil det. Jeg og Guro har på en måte tatt valg, og det gjorde vi for en stund siden, at telefonnummerne våre kommer til å være private, for å kalle det det da. Vi har ikke hemmelig nummer eller noe sånt nå, men vi kommer ikke til å ta telefonen hvis noen ringer. Eller på en måte få nummeret til noen for å ringe dem. Det har vi... Det valget har vi tatt for en stund siden, men vi følte det at vi burde forklare oss litt hvorfor ikke vi tar telefon, sånn at ikke dere skal tro det at hvis dere har prøvd å ringe, at vi bare ignorerer dere og at ikke vi gidder å ta telefon, for det er absolutt ikke det det går på. Det er bare det at det her er den ene tingen jeg og Guro har valgt at skal på en måte være vår private ting, da. At vi, det samme gjelder på en måte de private Facebook-profilene våre. De har vi satt til privat, sånn at ikke alle kan se dem, og vi kommer ikke til å legge til seere og sånne ting på dem, for det er på en måte for venner og familie og sånne ting. Vi har Facebook-siden, som også er linket under videoene våre, som dere kan like, og dere kan snakke med oss der. Så det er på en måte bare det at vi har måttet tatt et valg om at noe skal være privat, og da har vi valgt at telefonnummerne våre skal være det. Jeg vet at det er flere av dere som har prøvd å gi vårt numre deres, og det er veldig koselig at dere har lyst til å snakke med vårt. Og igjen, det er veldig koselig å høre fra dere, men det kommer ikke til å skje over telefon på den måten. Send oss heller da en melding eller en snap
og sånne ting, så snakker vi gjerne med dere på de plattformene, men ikke på telefon. Da er jeg klar for kvelden, folkens. Nå er jeg skikkelig trøtt. Jeg har nettopp tatt kveldsdusjen, så jeg flettet håret i håp om at mens det har vært vått, i håp om at jeg skal få litt sånn, whoops, hei hopp, mistet telefonen, i håp om at jeg skal få litt sånn myke bølger i morgen. Jeg tror ikke det er det som kommer til å skje. En annen ting jeg også fant ut mens jeg stod i dusjen, det høres litt rart ut, er det at jeg fant en flått. Vi var ute og gikk i skaven på tirsdag sammen med mamma. Vi hadde geocaching og Pokemon Go og sånne ting. Jeg og mamma var langt oppe i Hutaheiti og klatret i fjellet. Men det var en flått som hadde misforstått og trodde jeg var middag. Så han hadde satt seg fast litt sånn på siden av magen min. Jeg tror jeg hadde flått en gang før. Og det eneste jeg husker fra det var at mamma var så veldig sånn, vi må huske på å få med hodet, ellers så spiser hodet seg innover. Så Pia måtte søke opp på nettet nå, liksom, hvordan man fjerner en flått, og vi så på video om hvordan man skulle gjøre det sånn, før jeg tørte å ta inn. Men ifølge den nettsiden, som var en sånn, jeg vil ikke si at det var en apotekside, men det var noe sånn, helsegreier, så sto det at du skulle bare ta med en pinsett eller fingre eller en flåttfjerner helt ned ved huden, og så dra rett ut. Og så sto det at det spilte ingen rolle hvis noe av biteredskapet til flåtten ble hengende igjen. Jeg tror jeg fikk ut hele, for jeg studerte den etterpå, for å si det sånn. Men, interesting. Så, flått er faktisk det ene greia som jeg får litt sånn hett av. For jeg vet at man kan bli så dårlig hvis ikke man tar tak i det. Men jeg tror jeg har fått fjernet den, så nå skal jeg bare holde øye med bitestedet litt grann, stod det. At det ikke utdater seg noe mer, liksom, at det ikke blir noe rødt eller utslett eller noe sånt. De neste, eller hva stod det, 3 dager etter eller 4 uker etter eller noe sånt, det var et veldig stort tidsrom. Men neida, så nå går jeg og flåttbiten mitt og går og legger mors. For vi skal tidlig opp i morgo, som farmor ville sagt. Så ja, da sier jeg natta igjen. Så avslutter Pia-vloggen. Sorry hvis jeg snakker litt lavt, men Guro har gått og lagt seg, så jeg tør liksom ikke å snakke veldig høyt. I USA nå så er det Comic-Con. Noe som vil si at jeg sitter liksom... Telefonen min er så å si teipet fast i handen min, for at da kan det hende man kan få med seg ting om favorittseriene sine, vet du. Jeg har allerede lært et par ting om NCIS LA, som ikke jeg var helt forberedt på, men jeg skal ikke si noe. Jeg tilfører dere liker å vente til dere så kan se ting selv. Det er ikke alle som er like... hva skal man gøre? Jeg var kjøleskommet. Det er ikke alle som er like sånn glad i spoiler som jeg er. Jeg er jo sånn, jo mer jeg kan lære før jeg ser ting, jo bedre. Men jeg er litt sånn, hvorfor jeg gikk bort her er fordi at jeg skal sette meg ned og redigere vloggen, men jeg er så sulten. Og så prøver jeg egentlig å unngå å spise sånn midt på natta, for det er ikke positivt. Men jeg ble så fryktelig sulten. Men... jeg sier tusen takk for i dag, og så ses vi i morgen, natta.